Da får vi si hjertelig velkommen til en ny utgave av Alfred Bergs faste månedsgjennomgang på aksjer og renter. Mitt navn det er Tommy Hulsund, og jeg er moderator for denne webcasten. Vi sender i dag live fra Alfred Berg studio, i dag tirsdag 9. august 2022, som vi nå har kommet til. Straks skal dere få høre mer fra våre forvaltere her i dag. Morten Steinsland skal prate om renter og kredit, og vi har også med Leif Eriksrød på Norske Aksjer, som skal fortelle mer om hva vi gjør i det norske aksjefondet Alfred Berg Aktiv. Da er vi endelig tilbake på jobb igjen, får vi nesten si, og det ser jammen meg ut til at flere av dere som ser på i dag også er det. Vi har hatt veldig god påmelding til dagens webcast, og vi får da rette en takk til alle dere som starter andre halvår med en oppdatering fra Alfred Berg. Jeg håper også at alle som ser på har hatt en riktig så fin sommer så langt. Våre forvaltere vil som alltid i disse sendingene at dere skriver inn spørsmål til oss. Benytt muligheten i kontrollpanelet ditt på skjermen. Skriv inn spørsmål. Jeg leser så disse opp anonymt etter at forvalterne våre er ferdige med sine presentasjoner. Ser vi så til markedet i juli, så er det vel kanskje fair å si at det har vært bedre stemning der enn på en rekke flyplasser rundt i Europa. Der hvor juni var en måned litt på den triste siden, så har det stort sett vært oppgang på de fleste børser i juli måned. Men det er vel fair å si at usikkerheten fortsatt sitter ganske godt i markedet. I dagens invitasjon så skrev vi at verdens børser kunne vise til sterk oppgang, der S&P 500 steg ca. 9%, Oslo Børs ca. 7% og tyske DAX ca. 5,5%. Gjennom måneden så har det jo kanskje vært ekstra fokus på sentralbankene, og ikke minst kvartalstallene som ble levert gjennom måneden, og også fortsetter inn i denne. Både Fed og ECB har gjennom juli hevet styringsrenten betraktelig, hvor Fed økte med hele 0,75%. Likevel så har vi sett et fall i lange renter og kreditspredder, noe som ga mellom 1 og 3% avkastning i obligasjonsfond i juli måned. Og det vi spør om her i dag da, som vi for så vidt også har spurt om tidligere, er det slik at sentralbankene nå har fått denne inflasjonen under kontroll, og vil kreditspreddene nå fortsette å komme ned? Og for de som er litt observant der, så hadde vi en webcast i juni måned, og da spurte vi da om den solide oppgangen vi hadde sett i kreditspredder. Nå var en god inngang for langsiktige renteinvestorer. Og dette skal Morten Steinsland prate mer om når han kommer inn i studio. I likhet med prisnedgangen på en rekke råvarer, så har vi jo sett også en oljepris som vel har mistet moment den siste tiden. Fra toppen i mars så er vi faktisk ned så mye som $40 fatet. Og som de fleste vet, så har oljeprisen vært den definitivt viktigste driveren for oppgang på Oslo Børs så langt i år. Og vi skrev jo da i invitasjonen og spør i dag om oljeprisfallet nå kanskje kan gi nedside på Oslo Børs, eller er det slik at kvartalstallene og ikke minst guidingen til selskapene har vært såpass bra at nye rekordnoteringer lurer på børsene framover. Så med det så skal vi si hjertelig velkommen til dagens webcast og si hei til Morten Steinsland, som er leder for vår renteforvaltning i Alfred Berg. Og vi håper vel på litt bedre nyheter fra deg i dag enn vi har gjort de siste månedene, Morten. Takk, Tommy. Ja, jeg er vel kanskje ikke berømt for å være så optimistisk og positiv på verden, men kanskje kan overraske. Hyggelig å være tilbake. Jeg har vært tilbake en ukes tid etter ferien, så sånn sett så har vi fått orientert oss. Og på mange måter så har det vært en veldig spennende sommer. Sant? Det er mye som skjer på makro, det er mye som skjer med renter. Og det er verdt å dvele litt grann ved. Laget med noen sånne hovedpunkter over det som har vært, og hva er det som er nytt her nå, hva er det som driver
markene videre. Og du har denne her dilemma som du har sett gjennom året, som kanskje er ytterligere aktualisert nå siste måneden, der du på den ene siden har til dels veldig svake makrotall. Det er helt åpenbart nå at du ser en økonomisk avmatning i vår del av verden. Resesjonsordet brukes stadig oftere. Det er nesten litt, i hvert fall noen steder, sånn at det er ikke spørsmålet om det blir resesjon, men hvilken type resesjon vi får. Så det har du på den ene siden, og det er ytterligere aktualisert gjennom juli. På den andre siden så har du fortsatt skyhøye inflasjonstall. Veldig lite som tyder på at de er på vei ned. Og når det ytterligere aktualiseres ved et sterke arbeidsmarkedstall også, kan bare vise til talene fra USA her tilbake rett før helgen, som var veldig sterke. Så har du liksom denne her dragkampen mellom inflasjonstrykk og økonomisk avmatning. Og det, la oss si, fører åpenbart til en enorm usikkerhet i markedet. Og det kan du si at det er litt, nesten litt sånn oppsiktsvekkende. Så ja, usikkerheten er enorm, men markedet og sentimentet i markedet har egentlig vært ganske bra. Og det var Tommy litt inne på. Dette har vært en god måned i rentemarkedene. Og litt mer sånn i detalj da, sånn så ser vi at sentralbankene har tenkt å gjøre det de har sagt de skal gjøre. De skal få kontroll på inflasjonen. Rentene er på vei opp, og vi har sett 50 punkter fra ECB denne måneden, overraskende mye. Vi så en ny 75 punkter fra Fed. Vi så 50 punkter igjen fra Bank of England. Men likevel så ser vi at markedene egentlig, eller rentene faller, og markedene stiger. Og litt av det sant, er, som jeg sier her, fra at sentralbanken går fra å være veldig prekommittert til et visst sånn rentebevegelse, så er de nå i språkbruken mer sånn at de nå skal se tallene litt an. Og kanskje litt, kanskje markedet har strukket det litt langt, men man tolker det dit hen at okay, hvis de økonomiske tallene blir svake nok, så altså kommer sentralbanken kanskje til å bremse litt på renteøkningen. Det gjenstår faktisk å se, så det kan vi jo dvele litt ved etter hvert. Som jeg sier, optimistiske markeder, sånn, så gjelder selv om sentralbankene hever renten mye, og kanskje mer enn ventet, så faller markedsrentene. Det er litt oppsiktsvekkende, skal vi se litt på. Og ikke nok med at denne usikkerheten, den møtes også av til dels temmelig sterke kredittmarkeder. Kanskje et uttrykk for at det var kommet litt vel høyt, og kanskje et uttrykk for at det er tross alt en stille periode, lite nye emisjoner, og lite handel generelt sett. Og så skal vi se litt på avkastningen til slutt. Det skal ikke dvele så veldig mye i detalj ved alt dette. Men det er klart når du snakker om at vi ser økonomisk svakhet nå, kanskje tidligere enn det vi hadde trodd. Sant? Man har gjerne snakket om resesjon 2023-2024, så ser vi svakheten i tallene allerede. Dette er kanskje de mest brukte indikatorene på økonomisk vekst. Disse PMI-ene for industriproduksjon og for servicenæringene. Og det du ser her, du ser på industriproduksjon, du ser et tall her som ligger under 50-streken. Det var en av de store overraskelsene vi fikk. Det er Europa. Sånt. Manufacturing PMI i Europa er under 50-streken. Det vil si at der er nedgang allerede. Det var ventet et sterkere tall. Vi trodde dette skulle skje senere. Det skjer mye tidligere. Og det er ikke bare Europa. Du ser strengt at USA er det samme. At det kommer litt opp igjen i Kina er ikke så rart når de åpner opp igjen etter ny nedstengning. Men i vår del av verden så peker grafene entydig i feil retning. Og det er ikke så mye bedre på i servicesektoren. Det peker i denne retningen. Vi er fortsatt over 50-streken. Vi er kanskje ikke i en resesjon ennå, men retningen er i feil retning. Så det tall som har fått, og fikk mye oppmerksomhet gjennom juli, det var liksom GDP-tallet i USA for andre kvartal. Og det er highlightet her, sant? Nå har vi to kvartaler på rad med negativ vekst. Og da jeg spør meg sånn, ja, men betyr det at vi er i resesjon i USA?
Så har jeg liksom tegnet litt langt tilbake, så du ser at ja, når det er resesjon, så er det jo unektelig negativ vekst. Men kan du si det på den andre, eller snu det rundt og si at når det er negativ GDP-vekst to kvartaler, er det da resesjon? Satte spørsmålstegn ved det. Og Powell er jo veldig tydelig på det. Det er ingen resesjon i USA nå. Det kan komme til å bli det, men det er ikke det vi har nå. Og grunnen til det, tilbake igjen til fredagens sterke arbeidsmarkedstall. For at du skal få en resesjon, altså må arbeidsmarkedet, la oss si, være i svekkelse. Og her ser du arbeidsledighetsraten i USA, jeg har tegnet disse skraverte på resesjon. Du ser at vi har et råsterkt arbeidsmarked i USA fortsatt. Arbeidsledighetsrate på 3,6%, og det blir skapt over 500 000 nye arbeidsplasser. Så ingen resesjon uten at arbeidsmarkedet svekker seg. Og det er jo da gjenstå å se. Så i den grad vi får resesjon, så har vi ikke det nå, men vi kan få det litt lengre ut i tid. Dette tallet er et viktig tall, fordi at det som vi er redd for, eller det som sentralbankene frykter akkurat nå, så er det at et sterkt arbeidsmarked driver lønningene og driver inflasjonen videre opp. Forrige gang så fikk vi et relativt sjokkartet sterk oppgang i Fed-fondsrenten på 0,75%. Det er klart at det tallet som kom på fredag, det øker sannsynligheten at vi får det nok en gang. Her viser denne her, blå viser hvor stramt det er arbeidsmarkedet, og du ser at hver gang det blir veldig stramt, eller strammere enn det som er balanse i markedet, altså stiger inflasjonen. Nå er vi her på nivåer der inflasjonen alltid stiger. Sånn, den stiger når markedet er så stramt. Og det triste, disse skraverte, ja, det er tidligere resesjoner i USA. Du ser at okay, stramt arbeidsmarked, inflasjonen stiger, Fed hever renten, økonomien går i stopp. Det er liksom mønsteret. Og det er klart vi begynner å se noe som er alarmerende her i dette mønsteret igjen. Og det ble ytterligere aktualisert gjennom denne siste måneden. Så er det tallet som er liksom årets, la oss si, hovedfokus. Sånn. Det er disse inflasjonstallene. Sånn. Vi har fått noen nye observasjoner gjennom juli. Vi får noen nye, særlig i Norge, kommer vel i morgen, tror jeg. Så, og det er sånn, det går rett til himmels. Og i motsetning til det man har spådd de siste månedene, at ja, så skal de begynne å falle igjen, men vi ser det enda ikke. Det er klart, dette er hovedfokuset til sentralbankene akkurat nå, og bekymringer. Sånt. Det er enormt høye headline-tall, 8-9, noen lands over 10% stigning i inflasjonen, og selv kjerneinflasjon, der du tar ut volatile faktorer, biter seg fast på høye nivåer. Og i Norge ventes det jo igjen et veldig høyt, særlig kjerneinflasjonstall i morgen etter den matvareprisoppgangen som vi hadde i starten av juli. Så det er liksom hovedbekymringen. Og som vi sier, det er få tegn til bedring, men det er noen tegn til bedring. Sånn. Så det er ikke sånn at man frykter at inflasjonen biter seg fast på 10%. For det skjer jo noe. Dels har du litt baseeffekter fra et år tilbake. Så ser du her, sånn, jeg har tatt ut bare et lite knippe med råvarepriser, eller aluminiumspriser, fraktrater, vete som har vært mye i fokus i det siste, oljepris. Altså, det peker i riktig retning. Det kommer til å bli bedre, og med inflasjonstallene. Men om det blir bra nok til at man bringer inflasjonen tilbake til, la oss si, måltallet på 2% i de fleste sentralbanker, det gjenstår å se sånn. Men det skal ikke være 10%. Alle vet at det kommer ned fra det nivået. Så er det litt sånn, hva gjør sentralbankene da? Og de har jo gjort en hel del i juli. I Norge gjorde man det man skulle gjøre i juni. Og det du ser her av disse figurene, jeg pleier å vise dem nesten hver gang. Hva tror markedet at sentralbankrenten skal være i slutten av 2022? Hva tror markedet at sentralbankrenten skal være i slutten av 2023? Og vi ser at renten skal fortsatt mye opp. Vi er ikke i nærheten av å være ferdig med renteoppgangen. USA venter markedet ytterligere 1,25%. I Norge venter vi ytterligere 1,5% før Norges Bank er ferdig.
Og i Europa så venter vi ytterligere 1%, hevet med en halv prosent til null, men vi skal til over 1% innen dette året er omme. Det er relativt markert mye. Om det er nok, det gjenstår å se. Og kanskje spesielt i USA kan man kanskje lure litt på, er dette nok når du ser hvor sterkt arbeidsmarkedet er og hvor sterk inflasjonen er. Så jeg tenkte jeg skulle bare gjøre ett poeng til. At du ser at forskjell på det som markedet tror om slutten av 2022 og slutten av 2023, du ser at de ligger oppå hverandre i Norge, ligger nesten oppå hverandre i USA, og i Europa mener jeg, og i USA så ser du at 2023 så forventer markedet at renten skal ned igjen. Så når sentralbanken er ferdig med dette året, så er de egentlig ferdig med all renteøkning. Det er det markedet tror. Om det er riktig eller galt, det gjenstår fortsatt litt å se. Det forutsetter helt åpenbart at inflasjonstallene begynner å komme ned ganske raskt. Så hva skjedde med renta da? Sant? Vi snakker om at det har vært gode markeder, sant? Så har vi hatt en lang periode med renteoppgang. Men etter hvert så ser du at lange renter nå reagerer ned. Og det har vært mønsteret også i juli, relativt markert rentegang i Europa, Norge, Sverige, USA. Det går egentlig i tett sammenhenger. Så lange renter er på vei ned. Har trenden snudd? Er det det vi skal se videre fremover? Det gjenstår fortsatt litt å se. Jeg vil ikke våge den påstanden at nå skal renter rett ned igjen. Det er det så mye usikkerhet der ute at det er for tidlig å si noe om. Det som du kan si litt om, sant, er jo at markedet har åpenbart tillit til at sentralbankene klarer å gjøre det de sier de skal gjøre. Og i det leser jeg at hvis du ser her hva markedet nå utifra markedsprisingen tror om inflasjonsutviklingen på lang sikt, så tror markedet nå at med de tiltakene som sentralbanken gjør, så greier de å få inflasjon ned igjen mot dette 2%-målet. 2,5% i underkant av det, altså da er de i nærheten av målet igjen. Og det gjenstår jo litt å se. Sant? Klarer virkelig sentralbankene det med å heve renten med 1-2% til og få den kontrollen med inflasjonen som skal til? Så er det sant nå, nesten som en advarsel sa at det skulle være litt grann optimistisk i dag, men det er jo ikke sånn kjempeoptimistisk. Og det er klart at litt av grunnen til det ligger jo i denne figuren her. Sant? En helt ufeilbarlig indikator som viser at hver gang 10-årsrenten blir lavere enn 2-årsrenten i USA, uten feil, så blir det resesjon. Det er han nå igjen. Sant? Nå er lange renter etter rentefallet klart lavere enn de korte rentene. Og det er et veldig sterkt resesjonssignal. Det har ikke slått feil. Sant? Så kan du si at nå har vi 2 kvartaler med resesjon, men se på disse figurene. Resesjon kommer i etterkant, ikke i forkant, som kanskje dagens tall skulle tilsi. Det var, la oss si, advarsel her. Sant? Det verste er fortsatt ikke bak oss, det er foran oss når det gjelder den økonomiske situasjonen. Ok, men bare for å snu oss til litt mer sånn positiv stemning her, siden vi nå nettopp er tilbake fra ferie. Se på kreditmarkedene, sant? Så har det vært en god måned i juli. Og særlig i Europa der, la oss si, vi var veldig klar på det når vi sto her i juni, at nå er kreditspredet kanskje kommet i overkant høyt. Og de kom ned igjen, sant? Så særlig Europa, denne blå, har kommet markert ned igjen. Og til et nivå som harmonerer ganske godt med faktisk det vi hadde i Norge. Vi var veldig tydelige på at det er ingen verdi i det norske markedet når vi gikk inn i juli. Men nå kan vi se, uten at det har skjedd så veldig mye i Norge, så er det egentlig ganske fair priset. Så det er ikke sånn at Norge er liksom svindyrt lenger, for det var det når vi begynte i juli. Så sterke markeder er redde mest fordi at det har vært stille. Mer enn at man nødvendigvis er så optimistisk. Så det er jo litt av det vi grunner på nå inn i høsten. Hva gjør vi nå?
når du tross alt har et såpass sterkt marked. Skal vi nå kaste oss inn og bruke opp pengene og investere, eller skal vi ha litt is i magen og avvente litt? Og litt av grunnen til at vi fortsatt ikke nødvendigvis tror vi ut av den litt sånn situasjonen i første halvår, er at sånn, der er fortsatt tegn på stress i markedet. Sånn. Her har jeg brukt denne her iTrax crossover-indeksen, liksom akkurat det skjæringspunktet mellom investment grade og high yield, sier at ja, den er jo kommet inn, men den er fortsatt på ganske høye nivåer. Det er fortsatt stress i markedet. Vi skal ikke nødvendigvis tro at alt tristesse ligger bak oss. Så tenkte jeg skulle bare si litt om høyrente, sant? Fordi at du får egentlig det samme bildet som jeg tegner på investment grade her. Så her er det europeiske spredder som er kommet kraftig ned. Altså Norge ligger litt intakt der det var. Så det du kan si at mens du kanskje gikk inn i sommeren der Norge og Norden var litt dyrt, så har det egentlig opprettholdt eller gjenopprettet sin la oss si, gode relative verdi i high yield-markedet. Og det er kanskje litt sånn oppsiktsvekkende å dra fram det når du er i den situasjonen som du er, at det er god verdi i high yield-markedet. Jeg skal vise et par grafer til som viser at det er det som har skjedd, gir deg en eksepsjonelt god beskyttelse av å være i high yield-markedet. Før jeg avslutter, hva har skjedd da med fondet? Vi sa det at det var en god måned. Jeg har tegnet et lengre bilde som man ser at det er ikke noe godt år. Det er for tidlig å si, men akkurat juli har vært bra. Så du ser vinnerfondet her er Nordic Investment Grade Long Duration, som altså er opp 2,9% i juli. Og du ser treårs durasjon opp 1% cirka, selv pengemarkedet opp. Nordic Investment Grade Mid Duration opp 1,5%, opp 1% i Nordic Investment Grade. Så det har vært en god måned, men det er lang vei å gå før dette blir et godt år. Det eneste stedet der dette faktisk er et godt år, er rett og slett her, som vi var inne på. High yield er faktisk opp 2,2% year to date. Det er det eneste fondet på rentesiden som reelt sett er i pluss. Men måneden har vært god, sånn. Nesten 3% opp i ansvarlig fondet vårt. Nesten 2% opp i innkom. På marginen så er det egentlig en god måned bak oss. Og så har vi et vinnerfond som heter Høyrente, sånn, som er egentlig helt eksepsjonelt. Og det har ytterligere rykket ifra sin konkurranse og sin indeks gjennom sommeren. Du ser her det er opp 2,4. Når jeg så på tallet i dag, så er det opp 2,6% hittil i år. Mot en indeks, DNB sin high yield indeks, som er ned ca. 2%. Så relativt, både til konkurrenter og til indeks, formidabelt. Så kunne jeg ikke la være å ta med denne. Dette er 6 års historikk, det er omtrent historikken til dagens team. Så har det gjort det formidabelt bra. Det har vært et veldig bra sted å være, selv hensyn tatt til at det var en brutal nedtur i mars i fjor. Og hva bringer dette til oss til? Sant? Vi har hatt rentenedgang som selvfølgelig trekker gilder og litt sånt ned. Men samtidig så er vi på nivåer som er interessante. Sant? Du har investment grade fond på godt over 4-4,5%. Da er disse her mellomfondet, ansvarlig kapital, innkom, 6-7%. Og så grønn igjen til at vi kan være såpass positiv på high yield nå, er at det er over 10% løpende rente. Det betyr at selv om du skulle få urolige markeder der ute, så vet du at det er ingen durasjon i fondet. Det er relativt korte løpetider. Det gjør at du skal ha fryktelig mye uro for at det blir dårlig sted å være i high yield-segmentet. Men det gjelder nesten alle disse stedene. Og for å trekke noen konklusjoner her, sant, så, og begynne med den siste, sant, så er vi nå både i investment grade og på high yield på så gode yield-nivå eller løpende rentenivåer, at det er blitt et veldig robust sted å være. Sånn. Du tåler faktisk nå fremover mye uro, og likevel så skal du greie å få en positiv avkastning. 4%, altså det er i hvert fall historisk sett de siste 10 årene en godt nivå å komme inn i denne type fond på, og 10% er helt formidabelt. Når det er sagt, så ser vi jo det at usikkerheten er enorm.
Og det ingen grunn til å tro at den blir borte på kort sikt. Vi spår utvilsomt at det blir volatilitet fremover. Det kommer til å bli store svingninger både i renter og kreditmarkedet fremover. Den usikre tonen vil svinge mellom håp og fortvilelse. Og det at vi har hatt såpass sterke markeder i juli, så tør ikke vi å si at det er liksom starten på en ny positiv trend som sådan. Det må vi ha litt mer tid på oss før vi eventuelt kan si. Men igjen, da minner jeg om den. Du kommer inn på nivåer som gjør at beskyttelsen din er ganske bra. Så hva starter vi året med siste årene? Vi starter igjen etter det rentefallet, så er vi igjen fra å være nøytral i juni på renta, så er vi igjen undervekt durasjon. Vi synes renta er kommet inn ned kanskje i overkant mye. Og så beskytter vi den gode likviditetsposisjonen vi har i fondene våre, og venter på gode muligheter til å komme inn i dette markedet. Vi er ikke ute etter å løpe inn og tro at nødvendigvis det blir et kraftig rally fremover. Der tenkte jeg skulle stoppe, Tommy. Det var bra da, var on time. Ja, vi prøver det. Det er godt. Vi tar med noen spørsmål fra de som følger oss i dag. Skriv inn. Vi har allerede fått inn noen. Sitter du nå og lurer på noe, så skriv det inn til oss. Vi kan starte med et spørsmål på høyrente, Nordic High Yield, Martin. Kunden spør, hva er det viktigste grunnen til at Alfred Berg High Yield har gjort det så mye bedre enn indeks siste 18 måneder? Altså, du kan alltid peke på noen enkelte investeringer. Og i år har vi hatt alt det som har vært litt sånn special cases, har gått litt vår vei. Det har vært en 3-4 kredithendelser av positiv karakter som vi har hatt i porteføljen, som har fått et løft på. Det forklarer en god del av det akkurat dette siste året. Men ellers er det sant, det er jo en tilnærming til markedet som har vært ubrutt i 6-7 år her nå. Og der vi egentlig har levert, ikke bare de siste 18 månedene, men de siste 3 årene, de siste 5 årene, så har vi levert relativt gode tall. Så jeg vil si at det er liksom det grunnig godt arbeid over tid som har gitt gode resultater. Men akkurat i år så kan jeg nok peke på en 3-4 kredit events, positive, som vi har truffet bra på, og så har vi ikke hatt noen som har gått andre vei. Bra, vi hopper til neste, som er et spørsmål relatert til eiendom, og kanskje svensk eiendom, hvor kunden spør, hei Morten, kan dere si litt om hva dere har gjort i eiendomssektoren den siste tiden? Godt spørsmål, fordi altså, særlig på investment grade-siden, så er det jo eiendom som har vært litt i fokus dette året. Sant? Der er åpenbar uro i markedet knyttet til eiendom. Høyere renter og kanskje svakere vekstutsikter fremover. Normalt sett så er ikke det positivt for eiendomsverdier. Så det vi har gjort konkret kan si at vi har fortsatt eiendom i porteføljen fordi det er en enormt stor sektor. Men vi har en eksponering, la oss si den i de nordiske porteføljene, så ligger den på 11-12%. I det svenske kreditmarkedet så utgjør eiendom 35% av corporate-markedet, cirka. De 11-12% var en 16-17% for et halvår tilbake. Så vi har tatt det ned. I øyeblikket så mener vi at der kanskje er gode kjøpsmuligheter. Mange av disse selskapene kommer ikke til å gå konkurs. Det er ikke noe credit events knyttet til mange av disse selskapene. Vi tror vi vil se en del nedgraderinger ratingmessig. De som ligger i faresonen er ikke noe vi kjøper, men det er noen gode selskaper der inne, gjerne med BBB+, single A-ratinger, som også er blitt banket sønder og sammen i dette markedet. Og der mener vi det er kjøpsmuligheter. Så vi har tatt ned eksponeringen, spredder er gått ut enormt. Du handler dobbelt spredd for sin rating omtrent i eiendom. Og i så måte så tror vi at til og med kan være noen gode kjøp. Du har jo vist til at spesielt IG-gilder har jo kommet betydelig opp
Og kunden spør da om, altså jeg refererte jo også til juni-webcasten, hvor vi ja, gikk gjennom at det kanskje kunne være en god inngang da, for langsiktige renteinvestorer. Kunden spør, har dere sett noe større allokering til IG, basert på de yield-nivåene man nå ser? Nei, svaret på det vel egentlig nei. Altså, vi har jo sett kunder som liker nivåene og kommet inn med penger, men vi har ikke sett at de har gått ut av noe annet. I hvert fall ikke i våre. Altså, det er ikke noe penger ut av aksjer og inn i IG. Der er allokert mer penger inn i IG, men ikke ut av noe annet. Jeg mener virkelig at det er gode nivåer å komme inn over litt sikt. Men om det skal avstedkomme noe voldsom reallokering, det er jeg litt usikker på. Bra, Morten. Jeg tror vi stopper der. Skal vi gi Leif Eriksrud også 30 minutters fame? Vi gjør et bytte her, hvor vi sier takk til Morten Steinsland for dagens rente- og kreditoppdatering. Og så skal vi jammen meg si hei og velkommen også til Leif Eriksrud, som leder aksjeforvaltning her i Alfred Berg. Vær så god, Leif. Takk for det. Det er hyggelig å være tilbake igjen etter ferien. Skal vi oppsummere litt sommeren sånn fra aksjesiden, så må vi vel si at det er kanskje frem og tilbake, så frem og tilbake er like langt. Det er vel det som gjelder for sommeren i år. Starten på sommeren var svak børsmessig, det var kraftig nedgang i juni. Så begynte jo på en måte en del resultattall å komme i starten av juli, og børsen rekulerte ganske bra opp igjen. Så vi er vel basically tilbake der vi startet sommeren. Og vi vil si at markedet sånn alt i alt kanskje er mer inne i en litt sånn sidelengsfase nå, uten noen sånn tydelig retning. Som Morten har snakket om også, at det har vært mye volatilitet, det har vært mye usikkerhet på makrosiden. Så det har på en måte preget aksjemarkedet også. Samtidig så ser vi at for Norges del så har du jo en del selskaper som er veldig raske med andrekvartalstallene, sånn tidlig i juli, for å få det ut før ferien, og så begynner på en måte ferien. Så er det noen uker hvor det ikke er noen salgstall i det hele tatt, sånn som vi er inne i nå. Og så begynner nå en ny bølge med det andre kvartalstallet igjen til uken. Så vi får kanskje litt mer knaggrenge ting på neste uke, når vi da får liksom se hvordan tallene leveres. Som vanlig så begynner jeg med den kurven her, som viser da børsens siste 10 år. Og vi må si at den underliggende langsiktige bevegelsen er jo fortsatt veldig sånn positiv, så det er jo litt som snur på det. Men som vi ser i sommer, det var en synlig dipp i starten av sommeren, og så ser vi rekylen er jo omtrent oppe på der vi startet sommeren. Så det er jo sånn så vidt i pluss for året når det gjelder hovedindeksen. Nå skal jeg komme litt mer tilbake til den Equinor-effekten som vi har snakket en del om hittil i år, for den har jo på en måte bare blitt sterkere og sterkere. Og det er en litt sånn pussig situasjon som vi kommer til å huske fra da, 2022. Det er nettopp dette med hvorfor Equinor er så sterkt. Kommer litt mer tilbake til det, men så er vi her på sektoravkastningen så langt i år. Det bildet her er jo ganske uforandret i forhold til det vi har sett tidligere webinarer før sommeren. Energisektoren helt til venstre her har jo virkelig dratt lass i år, opp nesten 50%. Og med da i bakhuget hvor viktig den sektoren er for Oslo Børs, så forklarer det også hvorfor vi fremdeles har en noenlunde hederlig avkastning. Vi ser materialsektoren har rast ned på lista. Den var jo tett opp i ryggen på energisektoren tidligere i år, men der er det på en måte tungvekterne Hydro og Yara som har svekket seg litt de siste månedene. Jeg kommer litt tilbake til, jeg har noen overgrafer som jeg skal vise også. Konsumsektoren er fremdeles på plussida, det er jo da hovedsakelig oppdrettsselskaper, men også Orkla har jo egentlig kommet ganske bra til hekten igjen den siste måneden. Ellers er jo de fleste sektorer i minus, og det er jo litt det samme bildet som har vært tidligere. Og det er jo også det vi har kommentert tidligere, altså hvorfor relative forskjeller mellom Norge og de utenlandske børsene har vært så stor. Først og fremst at disse røde sektorene er jo relativt små i Norge, mens de er til dels veldig tunge da, i en del utenlandske børser. Her er den Equinor-effekten som jeg har snakket om før, som jeg da tenkte jeg skulle illustrere ved å
ved å vise opp til hovedindeksen. Dette var ved utgangen av juli. Da var altså hovedindeksen opp i overkant av 4%. Og så ser vi at de største negative bidragsyterne til hovedindeksens avkastning da, så langt i 2022, er jo litt grann sånn vekst- og teknologiaksjer. Ikke at det er så veldig store utslag. Men hvis du da ser hvem som på en måte trekker børsen oppover, altså disse blå feltene til høyre i grafen, så ser vi der litt energi offshore. Så litt synlig, disse blå bitene her, bortsett fra Equinor, som alene bidrar med da, håper jeg, fra omtrent minus 5 til pluss 4. Så altså, Equinor alene står for med mellom 9 og 10 prosentpoeng børsoppgang. Når da summen er i overkant av 4, så vil jeg si at hadde vi ikke hatt Equinor, så ville jo på en måte hovedindeksen da vært ned ca. 5%. Så det er en helt ekstrem bevegelse i år, og vi har på en måte aldri sett noe lignende. Og det kommer litt tilbake til også, skal vise forskjellen på da fondsindeksen og hovedindeksen, så ser du på en måte at nettopp Equinor slår ganske hardt inn der, som gjør at normalt så går fondsindeksen og hovedindeksen noenlunde i takt, men i år er det veldig forskjellig. Og det illustreres godt ved den grafen som er bak meg her nå. Hvis jeg ser så langt på resultatsesongen for andre kvartal, så som jeg nevnte, det var noen som var kjapt ut av startblokka etter juli og fikk unnagjort resultatene før ferien. Så på den lista her så er det altså 28 av 68 selskaper i hovedindeksen som har lagt fram tall. Se på det som vi pleier å fremheve, vi ser egentlig bare på summen. Når vi bryter ned på de ulike sektorene, så er det relativt få selskaper i hver sektor. Når vi ser det altså på sales surprise, det vil si topplinje og omsetning, så ser vi at det er en liten overvekt av de grønne selskapene. Men i sum tall, så er det sånn så vidt på undersiden. Så vi må konkludere at på topplinjen, så er resultatene sånn i linje med forventningene da, i sum. Kommer vi ned på bunnlinja, så ser vi en mye tydeligere grønn overvekt her, og i tillegg så er altså summen i kroner vesentlig høyere. Og her er det da særlig en del av tungvekterne som bidrar positivt. Så inntjeningen har på en måte blitt bekreftet. Vi har snakket om det gjennom hele år, at det har vært en sterk økning i inntjeningsforventningene. Og vi forventet jo når vi startet andre kvartalssesongen at det skulle komme gode tall, og det må vi kunne si at har blitt bekreftet. Så er det litt sånn, jeg kommer litt mer tilbake til det, litt mer balansert bilde nå, for når vi da ser på inntjeningsforventningene, hvordan de har utviklet seg, den blå kurven her er jo da hittil i år, 2022, sammenlignet med tidligere år, den grønne helt opp ned i fjor, og så er det da ytterligere bakover i tid. Vi ser nå at de siste månedene så har inntjeningsforventningene flatet litt ut, og det er på en måte en balansering mellom det faktum at andre kvartalstallene var kjempegode, som isolert sett ville bidra til ytterligere oppjustering. Samtidig så ser vi at en del av råvareprisene, som Morten også var så vidt inn på en av grafene sine, vi ser at noen av råvareprisene begynner på en måte å toppe ut litt, falle litt tilbake, som gjør at man får ikke det bidraget der i inntjeningsestimatene. Så nå ser vi kanskje en viss utflating her, og så blir det jo spennende å se da om det begynner å brekke nedover igjen. Det er fortsatt god margin på viktige råvarer som olje og gass. Så det er fortsatt rom for å opprettholde veldig høye inntjeningsforventninger. Og det vi ser her nå, at vi sammenligner vi med starten av året, så er inntjeningsforventningene nå ca. 77% høyere enn det de var ved starten av året. Sammenligner vi med utgangen av 2021, så ser vi pluss 84%. Så det er jo en vanvittig vekst. Og det er jo på en måte også forklaringen på hvorfor børsen er blitt såpass lavt priset da, på inntjeningsmultiplene som den er nå. Som vanlig viser også da en brutt ned på sektorer. Og så ser det er energisektoren som fortsetter å dra lasset her. Og litt inn på den materialsektoren nå. Her har det toppet ut. Og da er det jo typisk Hydro og Yara sine markeder som måtte ha begynt å stagnere litt på marginene der. Aluminiumsprisen er ned. Dog fra en såpass bratt topp at det var egentlig ingen som bakte inn de prisene i forventningene sine likevel. Ja, industrisektoren her er mye shipping som drar positivt. Så ser vi nederst IT-sektoren er det eneste som er vesentlig minus. Men nå blir skalaen på aksjen blir ganske påvirket av de høye tallene som er på energisektoren. Så
derfor blir ja, det blir litt sånn smalt, men på IT-sektoren så kan vi jo si at det er ca. 25% nedjustering i forhold til starten av året. Kommunikasjon, så er det er jo da Telenor, og så er det Schibsted og Vinta som står for nedjusteringene der. Hvis vi da sammenligner 2022 med 2023, så ser vi fortsatt det bildet som vi hadde før sommeren, er at det forventes en vesentlig lavere inntjening neste år. Så at 2023 ligger faktisk lavere enn 2022. Det er også et litt sånn uvanlig bilde, og det er klart også er en refleksjon på det at en del råvarer har vært veldig høye i 2022, og det er ingen analytikere som egentlig tør å forvente at det skal opprettholde de prisene som er inn i neste år. Ergo så ligger forventningene litt lavere for neste år enn det de gjør i år. Og differansen er omtrent uforandret i forhold til det det var før sommeren. Og hvis vi da tar og ser hvilke sektorer som forklarer endringen da fra i år til neste år, så ser vi jo til høyre i bildet energisektoren, at her ligger også en forventning da om fallet inntil neste år. Kanskje den røde stolpen har krympet litt i forhold til den var tidligere, og det har mye å si med at nå er vi på en måte halvveis i 2022 og begynner organisme å ta sikte på 2023. Gassprisene spesielt er jo litt X-faktoren her, for den er veldig nå påvirket av hva Russland gjør. Russland har på en måte strupet en del forsyninger til Vesteuropa, så gassprisene ligger an til å holde seg på høyere nivåer, og det gjør jo også at det er lite sannsynlig at man får noe særlig fall i inntjening for den sektoren, gitt at ikke russerne kommer på bedre tanker. Materialsektoren er jo den som nå er kraftigst i minus, og skyldes da hovedsakelig fall i aluminiumspris. Eller det vil si at aluminiumsprisen var jo vanvittig sterk her tidligere i år, og kommer ned på litt mer normale nivåer. Så at alt i alt så betyr det at hovedindeksen som ligger her, forventes inntjening å falle ca. 7% neste år. Og det er ikke spesielt stort tall, men samtidig så er det en viss robusthet her nå fra energisektoren. Så det er ikke sikkert at den kommer til å gå i minus i det hele tatt. Men ellers er det faktisk flere sektorer nå som begynner å flytte seg over på den blå siden. Finans har jo tidligere ligget og vaket rundt nullpunktet. Men her ser vi at det har fått en oppjustering av inntjeningsforventninger for neste år. Det er jo særlig DNB som drar lasset der. Men ja, så har vi også konsum, altså oppdrettssektoren, som takket være gode lakspriser i år, har også da blitt forventet at lakspriser skal holde seg bedre, forward-markedet har flyttet seg litt oppover. Sånn at det ligger en del positive forventninger inn i bildet også. Men som sagt, summen er jo fremdeles at 2023 skal være lavere enn 2022. Morten har jo snakket mye om renter, jeg bare tar med denne som en liten sånn reminder, for det vi bryr oss om i aksjemarkedet, det er jo gjerne realrenten. Vi har tatt med denne kurven her som viser den norske realrenten, og det er fordi vi snakker jo mye om renteoppgang, og det er på en måte den blåstiplede linjen, ser jo veldig dramatisk ut alene, men den rødprikkede linjen som er inflasjonen ligger langt over. Differansen mellom de to kurvene er jo den grønne, som er realrenten, og det er jo klart det er den som betyr noe for investeringsviljen her på egenkapitalsiden, så realrenten i Norge er jo sterkt stimulerende enda. Og jeg håper til Borgå, da får en fortsatt positiv økonomisk aktivitet. Inn på prisingen av børsen, jeg har tatt fram prisbok, som er på en måte et populært målekriterium. Den blå kurven her er prisbok for Oslo Børs mot venstre aksen der borte. Den stiplet linje er hva snittet har vært i denne 10-årsperioden. Snittet har vært sånn 1,7 cirka. Nå ligger vi litt over snittet. Men takket være veldig høy inntjening, så har faktisk prisbok falt litt tilbake igjen de siste månedene. Så vi ligger nå cirka på 2 blank, som ikke er spesielt skremmende høyt. Men likevel så er det den røde kurven her som er den mest imponerende. Det er altså roe, det vil si avkastning på egenkapitalen. Det er klart at når avkastning på egenkapitalen ligger på 30%, så skal jo håpes det viljen til pris i boka. Det skal jo strengt tatt også være mye høyere. Normalt så sier man på en måte at en fornuftig prisbok er liksom 10 ganger, nei unnskyld, en tidel av avkastning på egenkapital. Så at hvis man opererer med en 30% avkastning på egenkapital, så skal man kunne forsvare en prisbok på 3. Det er klart målt på disse samlet sett, så er jo børsen veldig attraktiv.
Men så litt tilbake til det at det er ingen som forventer at vi skal fortsette å kjøre med 30% avkastning på boka her. Det er jo klart, det er jo litt sånn supersykkel-råvarepriser som ligger til grunn her. Men med andre ord, det er på en måte fremdeles en edruelighet i prisingen her. Det er ikke noe sånn high-flying på grunn av de høye råvareprisene. Tatt med oljeprisen de siste 10 år her, bare sånn for å ha en oppfriskning på de vanlige tingene. Så vi ser, oljeprisen har jo falt litt tilbake de siste månedene. Og vi var inne i en litt sånn ekstrem situasjon på vårparten. Det var rett i etterkant av krigsutbruddet. Ikke det at oljeprisen var ikke den råvaren som var mest påvirket av krigsutbruddet. Men det er klart det forsterket jo en del sånn usikkerhet i markedet. Og mye av det som skjer etter en sånn kraftig hendelse som krigsutbruddet, er at mange i verdikjeden ønsker å sikre seg, bygge lager osv. Så man har hatt det ekstra presset opp på mange råvarepriser. Men er ferdig med å avta litt, selv om de underliggende faktorene ikke nødvendigvis endrer det så mye. Så det er på en måte et veldig stramt underliggende oljemarked enda. Vi ser at prisene har kommet ganske mye ned fra toppen. Vi var jo oppe på høyt 120-tall tidlig på sommeren her, på vårparten. Og vi er nå ned midt på 90-tallet. Så prosentuelt så virker det ganske mye. Men ser vi på den andre lille grafen her, så har jeg bare tatt oljeprisen i norske kroner til sammenligning. Og da at den blå kurven her er den samme som den grønne. Men den røde prikkede, det er da oljeprisen i norske kroner. Så i 10-årsperioden så er jo oljeprisen i norske kroner på rekordnivået for lengst. Mens i dollar så er vi egentlig tilbake der vi var, som å si før oljeprisen knela da i 2014. Så alt i alt fremdeles høye oljepriser, men ikke sånn ekstremt på oljesiden. Det vi ser at vi i oljemarkedet, så er jo dette en sånn vanlig tilbudsspørselsgraf jeg pleier å vise, hvor den grønne området representerer globalt oljeforbruk. Den røde streken er global oljeproduksjon. Så er det alltid litt grann diff på de to kurvene, og det representerer på en måte lagerne, den blå kurven. Så lagerne har kommet litt opp gjennom sommeren, sånn at det er litt mindre stramt enn det har vært, men likevel må jeg si at det er ganske bra support underliggende for oljeprisen. Hvis jeg tar med gassprisen nå, den er blitt veldig viktig nå for Norges del. Så normalt så er gass er jo ikke noe man har brydd seg så veldig mye om. Men ser man her på 10-årsgrafen, så ser vi jo egentlig hvor ekstremt de nivåene er nå. Og jeg bruker som vanlig logaritmisk skala. Det betyr jo på en måte at den prosentuelle endringen er lik fra strek til strek, og ikke bare liksom de nominelle. Så at vi har gått fra et belte her fra rundt 10 til 20. Den skalaen her, den er på en måte regnet om til strømpris. Så dette skal på en måte være litt sånn sammenlignbart med strømprisen. Og det er rett og slett for Europa som brukes gass hovedsakelig til å produsere strøm. Så det har en sterk sammenheng. Så med andre år så har vi ligget og vaket mellom 10 og 20 tilsvarende øre per kilowatt. Og vi er liksom nå oppe på mellom 1 kroner og 2 kroner. Så at det siste løftet her skyldes rett og slett at Russland gjorde alvor av å strupe gassen til Vesteuropa. Rett og slett for at de får ikke betaling for gassen. I etterkant av krigsutbruddet så kom gassprisen ned igjen, rett og slett for at eksporten ble opprettholdt. Og det var på en måte en litt sånn snodig situasjon, hvor de vestlige landene var veldig opptatt av å boikotte Russland, men samtidig så fløt gassen helt så normalt. Så det var kanskje ikke noen sånn varig situasjon, men nå er det mer på initiativ fra russernes side, så har de egentlig stengt av gasseksporten, fordi de får ikke betaling. Og det er på en måte en litt fastlåst situasjon, så den kan en fort vedvare, og er også da en av de viktige grunnene til at sannsynligvis inntjeningen for den viktige energisektoren da i Norge vil være sterk også fremover. Så har jeg tatt med litt kjapt bilde av aluminiumsprisen her. Det er bare for å illustrere Norsk Hydro, egentlig for å få fram det poenget at vi kommer fra veldig ekstremt høye nivåer her på vårparten, hvor vi var nesten oppe i $4000 per tonn. Så har vi falt tilbake til ca. $2500. Og det er også et høyt nivå sånn i historisk perspektiv. Grunnen til at den aluminiumsprisen har kommet ned, det er dels fordi at det har vært makroøkonomiske forventninger til
svakere økonomisk aktivitet, og da er på en måte aluminium går veldig mye i byggevarer og så videre. Så det er en veldig syklisk råvare i den forstand. I tillegg så har produksjonen i Kina vært veldig bra. Kina er ca. Halve verdensmarkedet aluminium, både på produksjonssiden og på etterspørselssiden. Så når produksjonen er høy i Kina, så påvirker det også prisen da globalt. Tatt med lakseprisen nå, den kommer også fra veldig høye nivåer. Vi startet før sommeren med over 100 kroner kilo, som var en rekordpris. Og det var også delvis med funksjon av de høye matvareprisene man så på alle andre råvarer. Ikke det at liksom, lakseproduksjonen hadde noe direkte sammenheng med alle de andre logistikkproblemene som oppstod i verden. Men det er klart at når andre proteinkilder steg i pris, så økte etterspørselen etter laks også. Og dermed fikk du de uvanlige spiken som var på pris før sommeren. Normalt så topper prisen rundt påsketider. Men i år så var fortsatt den oppover at det passerte 100 kroner kilo. Og nå som vi er på sensommeren, nå går vi egentlig inn i den perioden hvor tilveksten er høyest i løpet av året, og utslaktingen er høyest. Så nå er vi, starter vi egentlig på de månedene hvor prisen skal være veldig lav, sånn sesongmessig. Det er klart for de som ser veldig godt dette på grafen her, så vil de også kunne se at prisen er som regel alltid lavest da, på sånn august, september og oktober. Det er på en måte den laveste prisen. Men vi er fortsatt liksom da på 70-tallet på prisen. Og det korresponderer med et godt høysesong prismessig da, tidligere år. Så her er det også mer å gå på. Vi ser også det på at det slår ut på inntjeningsforventningene på oppdrettsaksjene, at faktisk pris er vesentlig høyere enn det som ligger til grunn i forventningene. Dog må vi liksom legge til at de fleste av de største oppdretterne selger mye på lange kontrakter med butikkjedene som er avhengig av mer stabile priser, og kan ikke på en måte ha pris i butikk som svinger så mye som dette. Så det er en naturlig dempingseffekt da, i tillegg til spotprisen her. Så har vi tatt med da hveteprisen, som er på en måte den viktigste av de internasjonale sånn soft commoditiene, men også fordi at hvete er en viktig komponent i fôrprisen til laks. Isolert sett er kanskje hvete en av de viktigste faktorene, i tillegg til at det er soya og fiskemel og fiskeolje. Men så er det at hveteprisen har kommet kraftig ned etter den første spiken av krigsutbruddet. Så at det er en mer normalisering på gang. Og dette skyldes ikke nødvendigvis bare at de der fire skipene som har fått slippe ut fra Ukraina, men det også skyldes det at den voldsomme hamstringen som inntreffer med en gang, det er en hamstring som inntreffer da, gjennom hele verdikjeden. Alle ønsker å bygge mer lager. Og så når man måtte, føler at man har litt bedre oversikt over situasjonen, så tør de forskjellige leddene i verdikjeden altså, redusere lagerne igjen. Og plutselig så får du mer normalisering av pris. Selv om ikke det har vært noen bedring i både underliggende tilstanden i markedene. Så situasjonen er uavklart fremdeles da, med Ukraina, men likevel så føler markedet at frykten for underskudd er mindre, og dermed faller prisene tilbake igjen. Og så tar jeg en liten blikk på fondet hittil i år. Og da, som jeg nevnte litt innledningsvis, det som er spesielt i år, er jo forskjellen på hovedindeksen, OCBX, og fondsindeksen, OCFX. Ved siste månedsskiftet så var fondsindeksen ned 1,5%, mens hovedindeksen var opp 4,5%, altså 6% i diff på de to stolpene, det har vi aldri sett før. Det pleier å være 1-2% i forskjell. Så vi ser at på de aktive fondene våre, så har vi jo håpet mer enn nok med å henge med markedet. Norge klarer seg greit i forhold til indeksen. Det gjør oss aktiv, så ligger solid foran. Gambak er omtrent på linje med indeksen. Og dette er etter fulle honorarer, så det er for så vidt et ok år, hverken spesielt dårlig eller spesielt bra for vår del. Indeksfond er jo på linje med indeksen, minus på en måte kostnader. Så er samme grafene lengre tid tilbake. Dette er mer sånn da, hensyn til markedsføringsstandard, at vi må vise litt lange perioder. Den siste her er jo siste 10 år, som vi altså må vise. Så det er jo ikke de store endringene på denne grafen fra gang til gang.
Skal vi dyppe litt inn i aktiv denne gangen? Bytte jo litt på hvilke fond jeg trekker fra, for eksempel. Og da ser vi hvilke som har bidratt positivt og negativt hittil i år. Og som jeg pleier å si, at den lille plussen eller den lille minusen i parentes skyldes om forklarer eller er hvorvidt vi har vært overvektet eller undervektet i perioden. Så dette er de relative bidragene da, til fondsindeksen. Så, altså NTS har stått for det største relativt positive bidraget, og skyldes jo da at det kom et bud på selskapet tidligere i år. Da er ikke det på en måte helt fullført enda, så vi ligger fremdeles med de aksjene der. Men det blir konvertert til SalMar-aksjer da, i løpet av året. Så også overvekt i Elkem har bidratt positivt. Så er det et par undervekter der, Autostore Adevinta, som har bidratt positivt. I andre enden så ser vi overvekt i Nordic og Tomra har bidratt negativt. Vi var på en måte litt forsiktige med å selge de sånn i starten av året. Vi har redusert litt gjennom året, men vi har vel hatt litt for mye i forhold til vi burde hatt. Vi ser også undervekt i Kongsberg-gruppen, TGS, bidrar negativt, eller så er det relativt små tall her. Men alt i alt, dette er jo bruttotall, så da ser vi på en måte at de blå er jo en del større enn de røde, så det er jo for så vidt greit nok over det. Dette er jo endringer som har gjort hittil i år, og da er det jo lite endringer her i forhold til det vi snakket om før sommeren. Vi har jo økt mye på olje, energi, altså det mer sykliske. Så vi ser både Vår Energi, som var nykommer på begynnelsen av året. Equinor har vi også økt mye. Subsea 7. Ikke at vi har så mye der, men vi gikk fra en undervekt til en liten overvekt. Telenor. Ja, fortsatt en undervekt, men vi har på en måte tatt inn undervekten noe. Ja, Movi gikk jo også fra en undervekt til en overvekt. Samtidig så økte jo den en del i betydning i benchmark, så den er fortsatt en undervekt. Ja, så på høyre side så ser vi at, som nevnt, Nordic og Tomra har vi redusert litt, men det er fortsatt aksjer vi har i porteføljen. Orkla har vi også tatt en del ned. Det har vært en litt sånn vanskelig aksje i år, og den var en av de som kom litt dårligere ut av disse høye råvareprisene. Så vi reduserte den en del gjennom første halvår. Og ser vi da på bransjefordelingen, så er det faktisk en liten endring i forhold til tidligere. Vi ser nå at energisektoren er den største sektoren, både i absolutte størrelser og i relative størrelser. Så fra en tidligere undervekt i energi, så er vi nå på overvektsiden. Og det er jo, som du ser nederst venstre, Equinor er jo selvfølgelig den største beholdningen der. Men den er jo stor i benchmark også. Men så ser jeg at det er jo en maksgrense på 10% som er det maksimale vi kan ha. Og så ser jeg at Equinor ligger og stanger der opp mot den 10%-en. Men også Aker BP er jo stor, og nykommeren Vår Energi er stor. Så at vi har mye energi, men det er fortsatt mest rene oljeprodusentene og veldig lite av underleverandørene. Finans har jo vært den største sektoren egentlig i flere år, er nå ned på andre plass. Men er fortsatt stor, absolutt, og relativt. Så begge de sektorene der er jo nå betydelige sektorer. Så det blir jo spennende, nå begynner regionbankene med tall her denne uken, så det blir jo spennende å se hvordan det går. Regionbankene har hengt en del etter DND i siste halvåret. Jeg har sett at det har vært en liten forskjell der. Normalt så har det vært motsatt, men vi får nå se hvordan det går på andre kvartalstallene. Det blir spennende. Og ellers på undervektssiden så er det kanskje ikke så mye nytt der. Det er kommunikasjon, altså Telenor, som er stor undervekt enda. Ja, det er vel kanskje det viktigste å ta med seg. Da tror jeg vi har vært gjennom de slidene som jeg hadde tenkt å vise. Så har vi kanskje tid til et par spørsmål på tampen. Vi tar med noen spørsmål på tampen her. Vi er vel sånn godt på tiden vår, men skriv gjerne inn til oss nå hvis du lurer på noe. Jeg tar med det første her. Det er for så vidt flere som lurer på det. Det er jo litt dine egne forventninger til børsen fram mot jul og nyttår. Ja, det som jeg håper har vært noenlunde tydelig budskap vårt, at børsen er billig. Det er det som måtte trumfe det meste. Inntjeningen er veldig sterk.
Det er litt det som Morten viste også, med høyrentefondet som måtte ha en løpende yield på 10%. Det gjør at du sover litt bedre om natta. Og det er liksom med inntjening på Oslo Børs, og så prises børsen på sånn mellom 9 og 10 ganger inntjening. Og det gjør at du føler deg på en måte litt tryggere, for om det skulle komme en smell på markedet, så betyr det at du går ned i sånn virkelig deep value-territorium. Og der pleier ikke børsen å være så lenge av gangen. Så hvorvidt det vil på en måte spille seg ut i såpass kort tidsintervall som ut året, eller om man må vente enda lenger før man liksom får noe betalt, det er jo ikke godt å si, men i hvert fall så er inntjeningen veldig, veldig sterk. Det er kanskje det aller viktigste. Vi tar neste spørsmål, Leif, og personen skriver: Hei Leif, synes du det er urovekkende at Equinor ser ut til å dra hele børsen? Det er mer sånn pussighet. Hvis ikke vi hadde hatt Equinor, så hadde på en måte børsindeksen vært ned 5% ved siste månedsskiftet. Så det er jo mer at vi skal være glad for at vi har Equinor. Det er litt som fotballlandslaget, vi skal være glad for at vi har Haaland. Vi hadde spilt fotball uten Haaland nå, men vi har den, og vi skal være glad for at vi har den. Sånn gjelder vel med Equinor også. Neste siste spørsmål, Leif. Hvilken sektor er det mest positiv til fremover? Det var et godt spørsmål, for det er klart at energisektoren står jo fremdeles frem som det mest interessante. Samtidig så er det også det mest sensitive for endringer, da, hvis på en måte plutselig noe skulle skje med gass og Russland og så videre, sånn at energiprisene kan jo brått falle. Men sånn as is, sånn som bildet ser ut nå, så er energisektoren veldig sterk. Oppdrettssektoren er også en liksom coming star. Vi ser på en måte at kanskje lakseprisene biter seg fast på litt høyere nivåer, altså konsumentene har på en måte vent seg til høyere nivåer. Det er ikke sikkert at lakseprisen skal helt ned på gamle bunner. Den har liksom pleid å bunne på 40 da, på høstparten. Det er ikke sikkert den skal bunne så langt ned i år. Det er klart at hvis den bunner på 60 i stedet for 40, så er det 20 kroner rett i lomma på oppdretterne, så det vil slå ganske mye det også. Det siste, Leif, er jo for de som kjenner deg godt, vet jo at du er en tilhenger av sentiment i både aksjer og markeder, trender og så videre. Du viste til materialsektoren som hadde kommet litt ned, og det har sin bakgrunn i Yara og Hydro. Ser vi til en del av disse råvarene, så har jo de kommet ned, men trendene ser jo fortsatt ut til å være opp. Hva tenker du om det? Er det på en måte en kjøpsmulighet da, for en del av disse selskapene i materialsektoren? Ja, det er klart, det er veldig blandet bilde. Det er veldig mange som måtte ha toppet ut litt og få et lite minus i margen. Det er det. Fremdeles noen som holder koken litt, grann, det er type sånn Elkem. Men det er også det at metallråvaresektoren er vesentlig svakere enn på en måte energiråvaresektoren. Så at det er litt blandet bilde. De typiske materials-selskapene de er vesentlig svakere nå enn det de var. Men med Elkem da, som hederlig unntak. Klart, i Norge så har strømpris veldig mye å si. De selskapene som har gode strømkontrakter, de står seg godt egentlig uansett. Bra, Leif. Da tror jeg vi er ved veis ende for dagens webcast. Takk for at du også kom i studio. Takk til Morten Steinsland som var innom her tidligere. Vi sender både slidepacken som er vist her i dag og dagens webcast i opptak sammen med våre faktaark om noen dager. Så får vi si takk for at du så på i dag, og så håper jeg vi ses også neste måned. Ha en fin dag!